Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til kanalen, så dere ser, vi er Way of the Hunter, det er stunden siden nå, men nå skal vi på jakt igjen. Jeg er litt usikker på hvor vi skal jakte den, da jeg tenker Freehunt, om vi skal gå i New Pearls Valley, Transylvania, Aurora Shores, eller Tiki Moon Plains. Det var det jeg sist var. Ja, folkens, jeg tok meg en tur til New Pearls Valley, som vi kan se på kartet der. Jeg har gjort litt på det kartet her, og så kan vi se, men det er et par ting jeg ikke utforsker enda. Derfor tar kartet her, var stort. Men det er veldig masse her, ser jeg. Og hva alt det her er, noe av det er sikkert en Echo. Det tipper jeg er en Echo. Så hvis vi da må se litt på landskapet her. Lettest er vel å spåne der. Derfor kan vi gå. Sånn, hvis vi ikke spåner der, kjører bilen ned til dit, og så går vi derfra. Ja, nei, jeg spånet der. Jeg synes det var lettere. Og vi kan ta en bil opp til krysset der, kanskje. Det er dit vi skal. Hvis jeg får lov til å ta en bil her jeg er nå. Hvis ikke, så får vi bare gå. Det har gått Black Bear her. Eller var det Brunbjørn? Black Bear. Hva for noen våpen har jeg egentlig med meg? Character Inventory. Ingen. Det var smart. Da er vi her igjen, folkens, og da har vi litt våpen med oss. Så, jeg tok med meg en Steyr Carbon CL2, det er en Tiger 6 rifle, en ganske god rifle, og så tok jeg med meg Remington 7600, det er Tiger 5, ganske god rifle, og så har vi bare tatt med oss et set med kikkert. Jeg tok ikke med meg noen callers eller noe sånt nå. Det er som vi kan finne ut etter hvert om vi trenger. Jeg tror jeg skremt dere. Dere sprang i den retningen der vi skal. Da sprang sikkert den. Sjekk hvor dyr det var. Jeg så dem ikke, for det var alt for sent. Da må han ha carbus. Vindretningen er jo helt på trynet nå, så dere ser nederst til høyre hjørne. Hva er det for noe? Hare, ja. Nei, det har jeg ikke jakta på enda. Elk. Jeg finner jo ikke noe elken som sprang, men... Han sprang noe bortover her, rart jeg ikke har sett den. Rart at jeg ikke så noe dyr på denne plassen her, for den pleier ofte å være på åpne plasser. Men vel å merke nå er klokka over to på dagen i spillet. Og det kan ha litt å si. Her skulle det visst være noe. Utifra kartet, så skal det være noe her. Bear Trap Cave. Sjekk noe hul her, men ok. Det er sikkert sant. Ok, under her. Jeg kunne gjerne tenkt meg å ha funnet en bjørn også, for jeg tror ikke jeg har skutt noe bjørn heller i ta spillet her. Jo, jeg har gjort det innenfor sånn oppdrag og innenfor story som dere har gjort, men det teller jeg ikke med. Her var det hule, ja. Nå skal du utforske den litt, da. Bear Trap Cave. Er det en bjørn inn? Er det noen som springer mot meg, så hyler jeg. Det var alt, ja. Det var ingenting. Her er det vist sjeldent white-tailed deer, eller white-tailed deer, eller hvordan du vil si det. Synes det er merkelig at jeg kan møte på et eneste dyr nå også. Skulle opp der, da. Da går jeg rett opp her, da. Jeg bruker noen tider på å finne sånne spørsmålstegner, da, mens jeg ikke finner dyr. Vi startet jo der, ja, og så har vi gått... Ja, egentlig basically tvers over dit, og så har jeg nå følt veien. Da kom jeg dit. Men jeg tror vi kanskje skal teleportere oss en eller annen plass etterpå, og så sove. Kanskje dit og bare sove litt. Hvis vi ikke fær...
borti her. For jeg har ikke gjort så mye borti til å gjøre det her, så ikke skjer. Jeg har ikke utforsket så veldig mye her. Vi kan se vi ferdig hit, søv, og så prøve å jakte litt der. Da begynner vi å nærme oss det punktet der, i hvert fall. Jeg er litt usikker på hva det skal være, hvis det ikke er noe klippet her som er noe spesielt. Den dreier jeg ikke nå. Skjønner liksom ikke helt hva som er greia her, eller? Det er et ekko. Ok. Må det være den her? Kan ikke skjønne noe annet. Kan det være på grunn av at det er feil karakter? At jeg ikke får lov å toggle den? Når du toggler den, så skal den bli sånn. At det skal bli checkmark på den. Og her er det bare et... Hvor er den? Der. Her er bare et spørsmålstegn. Så får jeg ikke toggle den. Så får vi se, det er litt plagsomt. Er det ingenting nede på her? Nei. Det var det ikke. Hvis jeg ikke må gjøre det her i story mode da, for å finne dem her. For nå er jeg bare på free hunt. Det kan være at det må være i story. Men jeg har noe foden den. Jeg vet noe hvor han er. Jeg må bare komme dit igjen. Det er ikke en vanskelig jobb, men det er jo bare å kjøre en bil opp hit. Så er det fort gjort. Men jeg vil sjekke at det er det. Mest sannsynlig bare en hunting stand. Så står den oppe med vatnet. Men hunting stand kan være fint å ha da. Jeg hører going her. Det skjer ingen. Det er så plagsomt. Ja, det var en hunting stand. Det er noe dyr her da, så vi ser hvis vi går rolig ned. Ikke som jeg ser her i hvert fall. Ja, folkens, der har jeg fått et av huset her på kartet, så står det der, og så har jeg sovet, og nå er klokka 6:16. Kanskje vel litt mer flaks, derfor nå har jeg snart tatt opp en time, folkens, så jeg har enda ikke sett et dyr. Det er litt plagsomt det. Men jeg tror vi skal faktisk teleportere oss til den. Det ødelegger litt grann at det går an til å teleportere seg, men gud, hvor glad jeg er for at det går an til å gjøre det. Så trekker vi ned gjennom her. Vi skal ikke gå hele veien der, det skal vi kanskje ikke, men det er i hvert fall den retningen vi skal trekke oss. A beautiful sun. Datner. Sånn er det plass, er det alltid dyr. Jeg husker siste spill på et kart her, så skøyte jeg en akkurat der. Da prøvde jeg å ta en sånn lang avstandsskyting, så da sto jeg langt unna, og så bare pang! Traff en dårlig, men han døde nå til slutt. Det lengste jeg har skutt noen er vel 900 meter, men da traff jeg utrolig dårlig. Skulle bare se om jeg klarte det, og det gjorde jeg, og har ikke gjort det siden. Oi. Ta er livsfarlig. Der er jo en hunting stand. Hold på å si at det er dyr, men det er en busk. Hvis jeg ikke finner noe dyr på noen plassen bort på der, så skjønner jeg ingenting. Men her har jeg ikke vært enda. Vi må bare jobbe med å komme seg ned fra noen fjellsida her, som er litt vanskelig og tricky. Sist jeg gjorde det så døde jeg. Det er lenge siden. Det var veldig lenge siden jeg spilte og spiller, utenom i dag da. Men jeg sitter og venter på en ny DLC, det kommer nye våpen, og så skal det komme nye kart, og så nye type ammunisjon, og alt mulig rart skal komme til, ui sånn, dette spillet, så jeg gleder meg. Vær forsiktig nå, vær forsiktig nå. Ikke dette å slå deg halvt ihjel. Det er så dumt. Men så er det å spille en del også. Jeg synes dette er mye bedre enn Call of the Wild, men det er min mening da. Men da, hvis noen som ønsker å se at jeg spiller Call of the Wild, sier fra, så kan vi sikkert gjøre det også. Der har jeg langt ifra alle DLC-ene. Da får jeg nekte å betale den prisen jeg skal ha for alle dem. Da får det vært dyrt til slutt. Men hvor er vi nå, og hvor er det ting jeg vil ha? Vi er her. Broa er der. Ok. Da bare går vi bortover veien da. Åh, jeg trodde det var dyrere enn det var stein. Åh. Jeg har aldri hatt så uflaks i å spille her før.
Jeg har ikke funnet et eneste dyr. Det skal være noen muldyr her da. Det er white-tailed. Der er det mul. Muldyr. De drikker. I elvetida, ja. Det kan være, bety at de er i den retningen her. For da skal vi i teorien ete noe. Animal, tie a fiend. Mul. Ja, for da eter vi jo noe. Så da må vi bare finne en feeding zone. Og nå er klokka snart 7. Jeg skal gi her et par minutter. Hvis jeg ikke finner noen dyr, folkens, så gir jeg meg med dagens episode. For nå har jeg tatt opp litt over en time, og jeg finner ingenting. Men sånn er jo til å spille her. Av og til så har du griseflaks og finner dyr overalt. Av og til så finner du ingenting. Og av og til så er det nok så normalt at du finner ett dyr i ny og ned. Men i dag finner jeg jo ingenting. Og det er litt plagsomt, må jeg si. Neimen, der var de jo. Jeg så jo dit. Men det var white-tail der da, det var ikke mule der. Vi har nå sett dyr i dag da, men vi ikke fikk skjøtt den. Gud, så plagsomt. Jeg stakk jo opp i skogen nå, vet du, så det er helt umulig å se ham. Jeg gir opp, jeg. Det er ikke min dag i dag. Det er noe der. Mule deer. Male. Kom. Cirka 280-300 meter unna. Her er et rovdyr. Grey wolf. Nå hører vi dyrene. Men nå skal dere begynne å lage lyd på begge siden av meg nå. Det er så koselig. Jeg skal ha ett dyr før jeg gir meg i dag. Jeg vil ha ett dyr. Se, der står de. Mature female. Mature tingetang. Der har vi en male. Mature, to stjernes male. Og du er young. Da tar vi to stjernes som gjemt seg der. Ned på huk. Han står der. Aha. Det var dårlig skutt. Men vi fikk skutt. Jeg tror nå han går ned. Det tror jeg nå. For jeg traff henne i øvre del av skuldra. Og det vil si at jeg traff lungene. Vil du ikke da? Jeg tror han stod cirka der og satt opp med markøren. Det gjorde han. Her er han. Han er død i hvert fall. Medium amount of blood, air bubbles, the animal expires slower, and it might be further away. No shit. Jeg traff henne dårlig, altså, det vet jeg jo. Han sprang hvor hen? Ikke si at jeg skal miste sporet av henne nå da. Før jeg helt hadde begynt å få sporet. Det er dropping, den er grei. Det er ikke den jeg vil ha. Jeg vil ha blodet ditt. Her har vi nå. Blod. Den veien. Hva er det med mye flaks i dag da? Jeg finner jo ikke igjen til å spore hit. Det er det noe der da. Her har vi litt. Der er dyret. Fant det. Det tok bare 10 minutter å finne. Jeg traff den i venstre lunge, ja. Nydelig. Skutt litt for høyt enn det jeg tenkt, så vi ser på dette her. Jeg traff den i øvre skulderdel, eller ble vel nedre skulderdel, og toppen av lungene. Når jeg sikter litt lenger ned, så har jeg truffet den i hjertet. Jeg sikter alltid litt for høyt i forhold til hva jeg skal skyte. Overview, hunt rating fikk vi 5 stjerner på, det er så klart, for vi var jo innenfor den der. Han var 179,53 kilo, det er ikke dårlig. Trophy rating er bare 2, så han her skal vi ikke gjøre så mye med. Vi er i salen. Vi fikk et dyr, folkens! Ui!
Vi fikk et dyr, vi fikk et dyr, vi fikk et dyr. Men da, folkens, tror jeg faktisk jeg skal gi meg med dagens episode. Gjerne lik videoen hvis dere likte dere så. Det satt jeg utrolig stor pris på. Og gjerne abonner på kanalen hvis det er ny her. Det motiverer utrolig mye å se at det kommer folk innom. Og så snakkes en helt annen dag, en helt annen episode. Ha det bra!